Hei folkens. Hei og velkommen igjen til Språklabben Dialog. Jeg heter Fredrik Aleksandersen, og det Språklabben Dialog. Hei og velkommen igjen. Hei folkens og velkommen igjen. Hei, folkens, og velkommen igjen. I dag, vi vil søke veier. I dag, vi vil søke veier for å bruke internasjonale ord og fundamentale norske verb sammen, together. I dag vi vil søke veier for å bruke norske verber. Å lære. Jeg lærer norsk. I'm learning Norwegian. Og jeg lærer. I'm a teacher. Jeg lærer norsk, og jeg lærer. Ok. Verb å komme, å lære, å komme. Short upward, long downward. Present. Jeg lærer, present. Past, jeg lærte. Og present perfect, jeg har lært. Take care about t, reflex, t. Interessert, supert, har vært, har lært. Reflex. Ok. Og verb å lære, verb å komme, og verb å gå. Jeg går nå. Now. Jeg gikk. Past. Jeg gikk. Jeg har gått. Present perfect. Ok, skjønner du hva jeg sier? If you don't understand, watch lesson number 5, lesson number 4, etc. Skjønner du hva jeg sier? Ok, la oss begynne. La oss begynne med et eksempel på verb å lære. Ok, la oss begynne. La oss begynne med et eksempel på verb å lære. Ok? La oss begynne med et eksempel på verb å lære, to learn. Vi skulle lære om normer og regler i Norge, i Norway. Vi skulle lære om normer og regler i Norge. Vi skulle lære om normer og regler i Norge. Skjønner du
vi skulle lære om normer og regler i Norge. Vi skulle lære om normer og regler i Norge. Vi skulle lære om normer og regler i Norge. Det er viktig. It's important. Ok. Vi brukte verb lære. Å bruke, bastens brukte. Vi brukte verb å lære i en setning. Ok, ok. La oss bruke form. Har lært. La oss bruke form. Har lært. Present perfect. Jeg har lært mye om norsk kultur og tradisjon. Jeg har lært mye. Jeg har lært mye om norsk kultur og tradisjon. Jeg har lært mye. Mye, literally, much, a lot. Jeg har lært mye om norsk kultur og tradisjon. Jeg har lært mye om norsk kultur og tradisjon. Jeg har lært mye om norsk kultur og tradisjon. Ikke sant? Doesn't it? Ikke sant? Jeg har lært mye om norsk kultur og tradisjon. Ok, la oss bruke verb å komme i en setning. La oss bruke verb å komme i spørsmål, i question. Kan du komme til meg i morgen før jobb? Before work, before job. Kan du komme til meg i morgen før jobb? Kan du komme til meg i morgen før work? Kan du komme til meg i morgen før jobben? Kan du komme til meg i morgen? I morgen. I morgen. I morgen. Earn, Netflix. Earn. Kan du komme til meg i morgen før jobb? Ja, det kan jeg absolutt. Ja, det kan jeg absolutt. Ja. It can I. Det kan jeg.
Det kan jag. Literally. It or that can I. Yes, I can. Ja, det kan jag. Absolut. Ikke sant. Ja, det kan jeg. Absolut. Ja, det kan jeg. Absolut. Ok. La oss bruke verb å gå og formen past gikk. Past. Gikk det bra? Gikk det bra? Gå. Gikk. Gikk. Har gått. Gå. Går. Jeg går. Jeg går nå. To go. Here is. Come. To go. Og gå. Nesten det samme. Almost the same. Jeg går. Jeg gikk. Har gått. Present perfect. Ok. La oss bruke verb å gå og formen gikk i en setning. Gikk det bra? Gikk det bra? Gikk det bra? Was it okay? Gikk det bra? Gikk det bra? Was it okay? Gikk det bra? Ja, det gikk veldig bra. Ja, det gikk veldig bra. Perfekt. En person, one person, sier, saying. Gikk det bra? Another person, andre person, sier, ja, det gikk bra. Saying, ja, det gikk bra. Og den første, the first, saying, den første sier, perfect. Perfect. Gikk det bra? Ja, det gikk bra. Veldig bra. Ja, det gikk veldig bra. Perfekt. Kan du komme til meg i morgen før jobben? Ja, det kan jeg absolutt. Gjør det. If you don't know what gjør means, just watch class number 4. Ok? Gjør det. Kan du komme til meg i morgen før jobben? Ja, det kan jeg. Den første person sier, gjør det. Gjør det. Ses i morgen. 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 Earn. I morgen. Skjønner du av hva jeg sier? Skjønner du eksempler?
Okej. La oss gå videre. La oss bruke komme og går sammen. Together. Sammen. Sammen, komme og gå. Together. Sammen. La oss bruke verber sammen. Penger kommer og går fort. Fort. Reflex. Interessert. Vart. Fort. Har lagt. Penger kommer og går fort. Penger kommer og går fort. Ikke sant? Penger kommer og går fort. Fort. Penger kommer og går fort. Tiden går fort også. Tiden går fort også. Tiden går fort også. Tiden går fort også. Tiden går fort. Også. Tiden går fort også. Tiden. Tiden går fort også. La oss bruke verb å gå i et spørsmål. Spørsmål, question. Går du ofte til sjefen? På konsultasjon. Går du ofte til sjefen på konsultasjon? Går direkt in Norwegian with verb. Går du. Ofte. Til sjefen på konsultasjon. Går du ofte til sjefen på konsultasjon? Går du ofte til sjefen på konsultasjon? Konsultasjon. Konsultasjon. Går du ofte til sjefen på konsultasjon? Nei, det gjør ikke jeg. Nei, det gjør ikke jeg. Nei. It. Not do I. It not do I. Det gjør jeg ikke. Det gjør jeg ikke. Det gjør jeg ikke ofte. Ofte. Veldig sjelden. Veldig. Veldig sjelden. Sjelden. Veldig. Veldig. Sjelden.
det sjelden. Nei, det gjør jeg ikke. Veldig sjelden. La oss bruke verb å komme igjen. Å komme. La oss bruke verb å komme. Sammen med must og måtte. Watch videos from 1 to 6 to know something about another verbs. Du måtte komme på jobb på tiden. Du måtte komme på jobb på tiden. Du måtte komme på jobb på tid, på tiden. Du måtte komme på jobb på tiden. Tiden. Du måtte komme på jobb på tiden. Ok. La oss bruke verb å komme i et eksempel, i en setning. Excuse me, verb å gå. Går det bra? Går det bra er typisk norsk spørsmål. Are you okay? How goes it? Går det bra? Like, everything okay? How are you doing? How are you? Går det bra? Går det bra? How are you doing? Everything okay? How are you doing? Nei, ikke så bra. Nei, ikke så bra. Ikke så godt, ikke så vel, ikke så bra. Nei, ikke så bra. Nei. Nei, ikke så bra. Jeg skulle lære mer. Jeg skulle lære mer norsk. Går det bra med norsk? Nei, ikke så bra. Jeg skulle lære mer. Jeg skulle lære mer. Går det bra med norsk, med norsk språk, med Norwegian language? Nei, ikke så bra. Jeg skulle lære mer. Men det går bra. But it goes well. Tro meg. Believe me. Ja, ok. Det var alt for i dag. Det var alt for i dag. Det var alt for i dag. Everything for today. Ses vi snart igjen. Språklabben dialog. Gir sitt beste for å forbedre deres vokabular i kommunikasjon på norsk språk. Velkommen. Ha det bra. Vi ses snart igjen.